maskinvask senere var kjolen død. Jeg står med favnen full av festlige gevanter, bak et bittelite forheng uten klær. Her er det smått og trangt og speil på alle kanter, og når som helst kan hvem som helst dra forhenget til side, stikke hodet inn og kvittre, er det ledig her. Hekken ut av døra, som om ikke jeg var stressa nok fra før. Jeg sliter og drar i paljetter og strass, en ensom kamp for ualminnelig liten plass. Alle kjøpesentre har nå blitt så svære, men problemet er det samme overalt. For uansett hvor stor butikken måtte være, er prøverommet like minimalt. Det kan ta knekken på de tøffeste matroner, de får komplekser og klaustrofobi. Strippet for talent og ambisjoner, slår de seg hjem igjen til krisetelefoner, til ettervern og sjokoladeterapi. For å smile, hvis løsningen er å bli venn med sin kropp, så finn opp et korsett som bytter på balansmote. I mitt neste liv, ja da skal jeg bli statsminister da, og vedta en lov om hva et prøverom skal ha. Vi snakker om et minste krav på 20 kvadrat, med aircondition, barnevakt og kaffeautomat.